fucking... Det har to offspasser der. Ok. Oh my god. What? No way. Oh my god! No! David der, det var Henning. Jo, men stømme ikke, jeg bare... Han var rett... Åh, Jesus Christ, Henning. Åh! Skål deg, skål deg, skål deg. Kom hit. Eller, da, for jeg vet hva faen jeg. Jeg sier hvis du faen meg lurte, Henning. Henning! Henning. Henning. Jeg kom til å fiste. Henning. Åh, nei. Jeg skjønte ikke at dere var døde. Åh, ja. Hvor er det seriøst da? Åh, shit. Jeg redde meg fint. De kommer bak deg ut, dere. Bak deg ut, dere. Ah, ok. Do you have the resources? Coat! Ah, det var cool. Red coat? Ah. Det er ganske low. Jeg hadde ikke ammo, ass. Det er jævlig dumt. Meanwhile, Iben! Nei, du gjør det. Nei! Jo. For du baila det, hva faen driver du med? Nei, jeg baila ikke, jeg... Jo, du gjorde det! Jeg så feil på mappet, så jeg gikk hit. Skal vi se hvor flink jeg er. Skal jeg si en ting? At du dør av bomben er fra en sånn 1000 som vi overlever. Men det var mye skada, så... Du er med? Out of the project, da. It's okay. See? Oh! Damn it!
You'll be harder. I'm trying to control myself. Oh yes, man. For fuck's sake. Oh, what's that hentai? I don't need those damage boost. Oh, fucking perfect. Keep going. Oh, keep going! Okay, I'm good. Yeah. I'ma just rotate back. What is the map? Oh god. Oh, okay. Don't do that, his pick will rise and he'll stop playing seriously. His pick will rise and he's gonna rise. Men Torbjørn är unwanted baby. My baby. Torbjørn slår babyn sina. Ja, det är lite fan. My baby. My baby. Oh boy! I've got big plans for you! Slapp av, de kommer inte veta att vi är här. Flash on my baby. Thomas! Don't worry! We're 100%! Flashbang! Nine. Oh! Red soul! Vi har en bil! God suka, bye! Jeg sikter opp luft, ok, Ole! Vent, det er huset her nede. De protekter oss. Gå ned. Det var dere som var trømme, Morten. It's okay. I like that big spoder up in my rumpa. Ja. Oh, ja. Scheisse. Oh, ja. I need healing! I need healing! I need healing! Skulle ikke gjennom bussen? Healing! Healing! I need healing! Han er bitt av han som er inn allerede, jo. Den lå. Oh my fucking god, guys. Han heals! Bra, 13 sekunder. Åh! 10, 8, 7, Junkrat Ride. 5, 3, Overtime. Hold dem av. Oh my god. Junk, venstre, høyre. Det er litt sånn midt på kvelden. Det er så snart 8, det er så 12 snart om Henning. Yeah!
er med av Norge skutt, det var sånn vegetar-skitt, så da spiste jeg ikke. Vegetar? Call me mama.